Lederkongressen gjennomført med stor suksess. Det var tydelig at det nå var godt å endelig ikke møtes igjen. På dagsordenen stod en rekke aktuelle tema for ledere i politiet. Hovedinnlegget mitt i dag handlet om strategisk utvikling av politietaten. At vi holder på å revidere vår virksomhetsstrategi. Egentlig i en veldig omskiftelig verden. Og det som skjer der ute i verden, det treffer også norsk politi i større eller mindre grad. Blant annet særlig på teknologi, men også på spenninger i samfunnet og polarisering i samfunnet. Og så er jeg opptatt av at ledere i norsk politi tar et aktivt eierskap da, til hvordan vi skal utvikle dette arbeidet videre. Jeg var opptatt av å formidle litt om hva som skjer i påtalemyndigheten også, for vi er jo tross alt i den samme etaten og jobber sammen, og det skjer ting i min gren av dette som jeg tror det er veldig viktig at politilederne her også kjenner til. Da. Jeg tenker at vi har mye uløst og mye vi kan gjøre innenfor den organiseringen vi allerede har hos oss i dag. Der er det planer, og det jobber vi med. Mitt budskap var å si litt om covid-tida, hva jeg føler at jeg selv og Politiets Fellesforbund har stått i. Og så var det å trekke fram noen spesifikke hendelser. Jeg var innom både tragedien på Gjerdrum og det som nettopp har vært i Kongsberg. Trekke fram noen ledere, men ikke minst den generelle ledelsen og det medarbeiderne gjør. Og den verdien de står for og den tilliten de skaper. Jeg sa at jeg får rett og slett gåsehud når jeg ser hvordan de står frem. Innlederne er selv toppledere på sine felt, så hva tenker de om eget lederskap? Det bør kanskje de som jobber rundt meg svare på, men jeg håper jeg oppfattes som tydelig, at jeg har sånn all right med strategiske evner, og at det er litt hyggelig å jobbe sammen med også, da. Jeg er jo selv en ganske typisk eksponent for rekruttering av ledere i vår etat. Nå har jeg da fått gå på en del sånne ledelsesutviklingsprogrammer og sånn, men jeg tror nok ikke det var utslagsgivende for at jeg i sin tid ble avdelingsleder eller embedsleder i Oslo. Så jeg kan helt sikkert trenge en hel masse på dette området jeg også. Jeg har jo et uttrykk som jeg fikk fra en veldig god medarbeider på forbundskontoret. Og etter Ambjørn, når jeg skulle på scenen på et landsmøte og sier at jeg trenger et eller annet som klær meg, men som også er viktig å få ut på landsmøtet her. Og da sa du, Sigve, husk på en ting, det handler ikke om å være den beste i klassen, men å lede den beste i klassen. Og det har jeg forsøkt å leve dette. Du må som leder erkjenne at ja, du skal se medarbeiderne dine, men du må også bare akseptere og skjønne at det er folk som er langt dyktigere enn deg på veldig mye av det som skjer hver dag. Men det er også med på å gjøre deg som bedre som leder, og ja, jeg forsøker å leve etter den leveregelen da. De har også noen tips å dele med andre ledere i etaten. Jeg synes vi har en veldig fin lederplattform i politiet, som handler om blant annet å være modig, å vise respekt, være tett på, helhetsorientert, samarbeide godt med andre. Det er mye godt å ta av der med tanke på hvordan man skal utvikle lederskapet sitt. Bruk energi og tid på ledelse, og ikke nødvendigvis vær en leder som skal være best blant alle på det fagområdet. Du må være en faglig ener også, men du må erkjenne at det er andre som kanskje kan dette bedre enn deg, og som du skal lede på en god måte. Og da er det viktig å involvere de som er gode og få dem frem. Det er PF-politilederne som står bak lederkongressen. Det er ikke enkelt å lage en sånn suksess som lederkongressen har blitt. Og det må jeg si til Lars Reiersen, som er i spissen der, og lederutvalget, at det står stor respekt av det som han har klart å skapt. Både i forhold til kongressen, men ikke minst alt det som er rundt det.